I dag er det priming av badegulv. Til denne jobben så trenger vi en støvsuger, et rullesett, en kost, og så bruker vi i dag Mira 4180 primer. Grunnen til at vi primer gulvet er for å skape god VDF til det som kommer over. Det er også støvbindende. I dag skal vi bruke 4180 primer. Denne brukes konsentrert på tregulv. Er det sugende underlag, som betong eller pust, skal denne blandes i forholdet 1-3 med vann. Vi anbefaler at du leser bak på flaska før bruk. Vi begynner med å støvsuge gulvet. Det er viktig at gulvet er helt støvfritt før vi begynner primingen. Ja, da var gulvet fritt for støv, så da er det priming. Kosten den bruker jeg langs vegger for å få primeren lengst mulig inn mot vegg. Og rullet bruker jeg generelt ellers på gulvet. Så da er det bare å helle oppi. Som sagt, dette er tregulv, så denne brukes konsentrert i denne omgang. Det er viktig at primeren påføres på hele gulvet. Vær ekstra nøye langs kanter og rundt sluk. Da har vi primet gulvet. Denne primeren har en tørketid på 1-2 timer før videre behandling.